Mr. Bean. Nei, vent! Hallo, vent! Det er faktisk jeg som ligner på Mr. Bean. Har dere ikke sett likheten? Nei, jeg vet ikke. Ja, sikkert. Nå blir jeg sykt! Men det må være ærlig at det er jeg som ligner mest på Mr. Bean av alle vi her. Det synes ikke jeg. Nå skal jeg synge en sang hvor lei meg jeg